etter deres aller første dans, så påpekte jo Morten Hegseth at som en gammel kjendisreporter, så spådde han at dere kom til å bli parret som det blir mest romantiske spekulasjoner rundt. Hvordan har det vært uka etter første runde? Nei, vi kan jo få henne inn her. Nå har det jo blitt Barbie og Ken og det hele tatt. Men det må jeg bare si altså, til alle disse sånne romansryktene og sånn. Altså, det er jo ikke... Vi må huske på at romanse, når jeg står som en litt sånn svett tysker inne på en dansesal på Bislett, så er det noe litt annet enn romansen på Santorini og Kreta og Paros. Det er romanse! Så folk glemmer litt det da, at dette her faktisk er jeg som prøver og som er på kurs. Han er ikke så veldig sexy på trening. Nei, og det er deilig at noen endelig sier det, fordi at det blir det noe romans og sånne ting, men det er ikke helt settingen for å dyrke dem, så får jeg heller bare ta det mye senere. Nå er det kollegaer, vi er proffe, og vi koser oss veldig sammen, og vi er gode venner. Forventet dere at det skulle eksplodere etter Mortens lille kommentar for lørdag? Nei, det eksploderte før det. Det kom jo på presselanseringen, så fikk jo Simon allerede spørsmål, og da hadde jo ikke folk engang sett oss sammen, så folk er jo allerede bestemt på at det her er en greie. Det er bare fordi vi er single og unge. Ja. Det er ikke noe mer enn det. Nei, og så vil kanskje folk leve litt gjennom to single på TV og håper at det her kanskje det kan bli noe. Ja, men det er alltid gøy å ha håp, ikke sant? Når man ser på en romantisk film, så vil man jo alltid, man håper jo at de to er enten sammen på ekte, eller at, ja, ikke sant? Sånn tror jeg folk holder på med oss også. De vil veldig gjerne at det vi viser på TV er ekte. Og så er det sånn at vi egentlig nesten ikke takler trynet på hverandre. Nei, sånn. Nei, jeg tuller. Men vi har en veldig god tone. Ja. Vi tuller med hverandre da. Ja, det er bra at vi kan tulle med det, synes jeg. Det er fordi det er jo ikke verdens mest alvorlige sak. Men ja, så det er veldig hyggelig at akkurat Helene er min partner.